Og så får du noen gode tips, og det er slett ikke vanskelig. Nei, det er kanskje ikke så vanskelig for deg, Trude, som har trent en del på dette her. Men for dere som ser på, krever det mye trening før dere er på Trudes nivå i diagonalgang. Og det dere skal legge merke til med en gang, er at det er rytme i hele bevegelsen, aldri noe stopp. Her ser vi Trude forfra. Hun forflytter tyngden fra side til side, fra bein til bein, og dette går igjen, enten det er klassisk eller skøyting. Bente Martinsen viser det samme, denne gangen bakfra. Se selv! La oss studere bevegelsen i sakte film. Frasparket skjer rett under kroppen, det vi på fagspråket kaller tidlig fraspark. Det er god strekk i armer og bein, og Trude er løs og ledig i bevegelsen. Ved å fryse bildet er det lett å vise dere at løperen hele tiden søker fremover i fartsretningen. Forfra i sakte film, legg igjen merke til tyngdeoverføringen over hvert bein i frasparket. Alle bevegelsene går i fartsretningen. Og på frysebildet ser vi at hele tyngden er plassert på det ene beinet. Fin trening for balanse og tyngdeoverføring er å gå uten staver. Men for å mestre dette er det helt nødvendig med tidlig fraspark, altså frasparket rett under kroppen. Og her ser vi en av de beste i klassisk teknikk, Vladimir Smirnov. En annen viktig del av den klassiske biten er dobbelttak med fraspark, og mye går igjen fra diagonalgangen, rytme, tidlig fraspark og tyngdeoverføring. Trude gjør det meste riktig, men har også trent i mange år på det. Bente viser den samme teknikken forfra. Alle bevegelser går parallelt med skisporet, altså i fartsretningen. Sakte bevegelser igjen. Vi får ikke sagt nok om tyngdeoverføringen, om rytmen og om viktigheten av tidlig fraspark. Hofta må fram. Og dette ser du best når armen er i fremre posisjon. Pass på at du ikke får en sittende stilling i utførelsen av denne teknikken. Se at Trude, i det hun startet frasparket, skyver bein hun sparker fra med noen centimeter foran det andre. Dette sikrer et tidlig fraspark, og dermed et godt feste. Ved å fryse bildet ser vi at løperen på eksakt samme måten som i diagonalgangen bestreber seg på å søke framover i terrenget. Marit Mikkels plass i konkurransesituasjonen. Hun fester blikket langt foran kroppen og ikke ned på skituppa. En annen detalj vi kan notere er at hendene passerer kroppen i stavtaket i knehøyde. Så pigging eller dobbelttak uten fraspark. Dette er høyhastighetsteknikken i klassisk. Tyngden må over stavene. Selvfølgelig må alle bevegelsene gå i fartsretningen, og stavene må godt inn til kroppen.
På frysebildet ser vi at Trude nærmest går opp på tå for å få tyngden godt fram og over i stavisettet. Dette gir større fart og kraft. Blikket er godt festet foran skituppene, og armene passerer tydelig under kneet. Marit Mikkelsplass, til tross for at hun er sliten i oppløpet under verdenscuprenn i Vukati, utfører de tekniske detaljene meget bra. Det var deilig å komme seg inn i varmen.